Jag färdigt att det ska än vara så att det vill huxa och spurt. Alltså är du kyrkjefolk eller är du baptist? Kvørstje? En frelstur kristen? En bibliotryggvande? En frelstur bibliotryggvande? Och vad säger du, alltså nøygavnar steggar eller fortsätta det, men det är inte steggar. Hva bytter du til av en sort pinsen? Nei, det er ikke. Jeg sier det en bibeltryggvande. Bibelen sier at her skulle ikke stegga før enn vi sutja anlit til anlits. Ja, så det ikke stegga enn. Sutja anlit til anlits til sutja og kjenna til fullnar lukka så vel som jeg selv er kjentur. Ja, jeg øy kanskje nok nekka bøker og hitje nekka video og huksjo og tantje og alt det forskjellige, men jeg kjenner ikke til fullnar som lukka vel som jeg kjentur. Ta skal det komme til himmels. Så nå er jeg gavnar når jeg ikke stegga her. Og Jesus sier ferdig ut om alle heim og prætis gledebåskap fra den skapningen. Han som tror, nei, hesten skulle fylja dem som tryggva, sier han så. Det skulle ikke hendra sjuk, og det skulle være grødd. Og det skulle tala om noen tungen. Og det. Ja, hva så det karismatikere? Nei, det er heller ikke. Jeg er nok det å være setter ui en avvisan balk. Det er alle balkene i fargen for Trondheim til min. Ikke bare fargen, men i heimen. Og han sa hver jeg sett meg så det vil være for Trondheim til min. Jeg har ikke funnet meg her. Det har ikke vært rømsatt nok i andan. Så nek betre være ansamadlere sammen med 2-3 mån. Eller 2-3 sammen. Og så har det rømsatt. Eller for han skulle ansamadler. Ansamadler sammen med Guds åre. Og sannløkene. Ja, men året ut sannløkene, sier Jesus. Og Johannes 16. Ja. Nå, så det ikke avsnir. Og så det til at man angstende så snakker menn om baptistene, så. Det gjør man ikke. Og da sier hatt om kyrkjene og prestene, det gjør man ikke. Jeg får ikke gilt av det. Altså, det sant, så det sant, men det trakk ikke av med til å si det. Men ta i menn sia og læra falsklæro, så trakka der av sannløygan og sannløygans anda, så får gilt. Ta får gilt. Og ta vil jeg sia nekka, men hvis jeg sier om hvor sannløygs år, om hvor møgnøy til fargen, ja, så finnast det. Det så bra til. Men hva har du så til? Jeg har til Jesus. Jeg har til hans herre. Det meg nok. Ingen møgnøy øyer med, og ingen møgnøy skal øye med. Jesus øyer med. Så at jeg høyre til Jesu Kristi lika man gjør. Han sier møgnøy. Jeg gjør. Og jeg vet ikke at hun så bare toff. Tunt det. Det måste bara få ilt av. Lägg en skjuta. Ja. Lägg en skjuta. Jag har da funnet. Vi bara vera utanför hatt her. Ja. Så det amerikanske baptistene som kallar seg Bible Believers. Og tar ikke Bible Believers. Ta trygg at tog av Bibelen Guds år, og ta trygg av omkring læren her. Og ta snakka, og heva sånne lærer, åsas, og dispensasjoner, og bla bla bla. Du skal løyde etter, jeg synes ikke det slett ikke skriftene. Og så er det slett ikke så viktig på det som tar snakka om i hverhøver, men nekva av det som du sier, finnast slæ, så til alt leie. Til alt leie. Men jeg så ikke sånn på at her vid dispensasjonen at det var gamla til
två testamenter, en sottmål i gamla testamentet, och så testamentet i Jesu blod. Och det att du särskilt at det er ikke så knufskåret akkurat, og i apostlasøvne, eller gjerningen av apostlene akkurat, hek nu alt komme. Det er bare at det var ikke ikke oppfyrt om hva var hent. Ikke annet. Og så pettet det sumper, her er en liten dispensasjon, og det kommer ikke ordentlig i kraft for kapitel 9, eller 16, 19, sier det. Og hatta var så, og hatta var så, og hatta var så. For gjør det til rakettvisint. Og det nytter han ikke. Jeg leser det her evangeliene, Jesus lærer sånne sånne hvordan trygg virker, og man skal trygg ved hjertet og sia det, tala til tinge. Ja, så gjør de han, og så lærte han sånne lærersvanner at gjøre. Jesus kommanderer i tingun, og de akta av han. Og hvordan gjør du apostlaner? Tar kommanderer av tingun, sjugun og falskje. Tingun og falskje. Det skulle hente og Jesu navnet, og det hente. Og det er ikke New Age a gjøre. Det er sannur kristendomur a gjøre det. Sannur kristendomur. Ja. Og trygg vi tøy at anker som ute i haven og alder koma, nå kommer han alder, når vi får en gunter, hvis øyn med så ferdig ut sitt hjärsta, kommanderer alderen jeg letja seg, og hon leier seg. Kom til tevra god, men det kan ikke passe, så hender ikke enn. Leie aldans, og han kommanderer henne i Jesu navn, jo, så var det Jesu Kristi navn som leier henne. Trus du sånn som at her? Ja, det gjør jeg. Fullt og fast. Fullt og fast. Kanst du heldig til så at du har makt over vekkre og stormen og ætlund? Jeg har ikke makt over nøkron. Makten i Jesu navnet. Og jeg kan ikke gjøre vi til som mer sjølven lister. Når Jesus knyter det høyla saman til å være i hans vilja og være i hans åre, og å genge i kærløyga og sånne ting, gjøre det til å være åremunverande og tikkun, så kan du be om hva du vilja, til ta vi så tatt inn i Guds vilja, at ta være Guds vilje og okkara vilje ått. Ta søkja ved hans vilja, og vi be ikke sjálfsøkje, til det som Jakobs brev tåsar emot at det bia bara for at opptæra du patikra gyndir, du får det ikke. Men hva hvis man slett ikke her, men man søker Guds vilja, og opptidsen at liv i hånden, og fremja han, og man fær sort i sitt hjärsta hvordan man skal bia, og ting som kommer mot i øynene, man kommanderer dem. Og til henter, ja, så det til at du ui gode. Og du føler hva Guds vilje og du kommanderer det, og hans vegna. Det ikke å brette hans arm, eller halda seg vera, nekka som helst. Det å vite hva man øyer. Vita hva man øyer. Og det bør ikke være pinst til å være, til å vite. Finns av mange, altså ankon. Det er fullt i falslære. Det ikke Jesus only, så det prosperity. Og så lærer det Jesus døy i antallia, og ditten og datten og ditten og datten. Men trygg vi på pinsa kraftene, ja. Trygg vi tog jeg god gjørdnaka her, ta i pinsa rørslen byrja av, ja. Jeg trygg vi tog jeg god at god enderøyser, og at ønske av seg tingene nekkan blir vekk. Sjalt om de
Sjalt meinjøyden kanskje i flere alder ikke opplevde disse tingene, kanskje slett ikke. Kanskje i 1000 år. Det ankan ved ferden. Det standa öll og her. Og så at gjøre seg teorier som borteforklarer alt. Tog at jeg hekka nu hang det sammen. Og nu pjørs vi ikke gjøre. Nu kunne vi bare snakke om det som teori. Og teori. Og skriva fylla talver og viska talvene. Og skriva en æra talv hekko som nekvitt vita. Og vita så klautjer som babsaner. Det vi angar respekt for det. Jeg slett ikke ser å høyre nekker hos nær. Det som interessert av det at her var et hjärsta som Elia. Her var et hjärsta som Peter. Og her var et hjärsta som Stefanus og Filippus. Og et livande hjärsta møtvis gode, som høyrer han, og som villut, og som aktar han, som gongur dagliga vi god i honom, og som høyrer han, og som blir lært av honom. Det skriver Paulus om til korintarna. Høyrer det ikke han? Det ikke lært av honom, sier han. Jo, jeg vil lærast av honom. Jeg vil ikke geng under nekka, og så det bare et hierarki, du varst av. Ja, okkara grunnleggare Schofield og Darby og og så det så det til fjall etla vi bitja av Calvin og så Calvin død og det alle som mennene her og en pastor av reformed og ditt og datten etla når til Luther du ikke pastor av stendet du ikke av økslene til Luther med over sort av falsklærere. Nei. Jeg trykker tog at akkur som Calvin skriver i var pura rætt. Men så det til at det ofta bare essensen som til viktiga. Det som pura grått og opplete og det som øyne kvar kan lesa og i skriftene tek vi tog. Gode suverener og at han kjenner enda fra byrjan og at som og i Guds allvoisa røye utvald og kjent og en grunnlegging heimsins, ja, det vis hvordan større god men å brodera og le om man le det kan være det av. Så at det ikke vil javn via vi andre ting. Og det som Luther kom vi essensen, hvert kom Luther vi? Rattvus gjørder av trygg utan gjerningar. En rattvus skal leva vid tryggsøyne. Rom 8:16 kjærdestendur. Det essensen og i Luther. Nå ikke Rom 8:16 ja, jeg finner det ikke. Det at en rattvus skal leva vid tryggsøyne. Nå, til Rom 8:16 sånn det. Til at her og i være rattvus og gods oppenbæra fra trygg til troar, og han som skriver stendur, en rattvus skal leva vi eller av trygg. Det trygg som rattvus gjør. Trygg var Jesu fullgjørda verk. Det gjør der alt. Sånn hjärsta trygg, einfald trygg. Og hvis det var lurt at mer i søgnasten av tåsa nekve møte transsubstantiation og sakramentalismo, det har vi tås i møte i morgen et år. Så halde det til at du gjørst alt så innvikla når jeg gjør det negv einfaldare. Jeg kom inn til kveta høyla til hjärsta trygg. Og til å kjenne Guds ord og vita hette det som det dreier seg om, essensen, ikke færa omveies Luther eller Calvin og et heva av månen og kjeipa at du skal og alle disse bøkene. Les Bibelna. Jeg leser onka av bøken Bibelna største. Jo, annakort år kjeip meg en tjei bøker og så leser jeg det. Jeg leser ikke kjærlig kjøtt. Ta jeg kjeipt meg en pakke, jeg kjeiper alltid en tjei.
bøker. Så kommer det i en kassa, og så leser jeg trutjar øyla kjøtt, og så hinner, så får jeg drutja det til arsismør. Jeg leser så nek i skriftene daglig, ja. Tøymavus. For jeg får inn på så førsko King James. Ja. Elia var med under somo kåren som vit. Hvordan ta? Men han kjente gamla testamentet. Jo, men god øyn. Og han ber til bøn at det ikke skulle regne, og det regner ikke. Og så ber han atter. Hatta vittnar Jakob til, ta han skal gjeva okkom trygg til at be for sjukon. Og ta i Guds ord talar om disse ting, så det absolutt ingen ive. Og til troar bønnen som flyter, som virkar. Og troar bønnen at skikva tog at du først det som du ber om, og at du først det som du sier. Nå det atter New Age. Hatter New Age-erne som stjæla okkara, tar herma, etter Satan som alltid hermer etter de sanna. Og så sier jeg, nei, de suttja bare Satan, og de suttja slett ikke etter det i skriftene, de blinde babsar farjon. Starblinder dit. Her det borter. Jesus sier at om du trust, det sier han vi Marsto. Sier det ikke at om du trust, skulle du suttja dårlig gods. Sier det ikke. Trygg øyna. Trygg. Halleluja. Boja, Flora. Boja. Ja. Matteus 21. Nevnt av minnast, da? 21. Jesus sier vi tøyr. Og så halte det til som, ja, men hatt var Jesus, og hatt var apostlene, og alt dette her som han lærte tøyr, og så stender han oppi oljefjallen og gjør det samme til tøyr, og han avmarskar ikke til tøyr. Og vi synes at det virkar enda i løgmannen som Filippus og Stefanus. Ja, men hatt var bare det første tøyene. Men anden var her. Men anden færren? Guds år færre? Til du tykkere hjørstu som deg! Det eneste som færre. Jesus sverre og sier vi tar, sannelig sier tikkun, tid heve trygg og ivist øy. Skulle det ikke øynans gjøre hetta, som gjørst vi fikutreie, men øysen tid skulle sia vi hetta fjallet, vere to bortflott og vere to kasta inn i havet, det skal være gjørst. It shall be done, ikke it shall happen, it shall be done. Hvor det som gjør det? God gjør det. Men hvordan kunne vi ta sanna trygg? Det vi at være ui Guds vilja. Liv honom nær. Så at tutt liv alt ui Guds vilja, og fyrir Guds vilja. Fyrir Guds rydje. Ja. Ja. Ja, ikke? Johannes 16. Jeg var vel litt vet her. Nå, han sier det på en at han var her også. Og alt ting, hver som helst og tid skulle ombya og i bøn, tryggvande, tid skulle få av deg. Hvis vi bya og i trygg, vi trygg, tryggvande. Det vil si at vi bya, ikke bare tryggvande, nei, du måste ha trygg. Tid skulle få av deg, så at Jesus tåsar og i absolutum utsøknum. Ikke kanska, ikke slinker av alt som iver høver.
Johannes 16 fra 23. Og i tog deg skulle tid ombya med åndsjen. Sannlega sier tikkun kvært som helst tid skulle ombya fægeren og i møyne navnet. Han vil djeva til tikkun. Hertil hava tid ombya åndsje og i navnet møyne. Ombya og tid skulle få at tikkara glede må være full. Ja. Bia og Jesu navne, så det dekket av honom til hansara vegna, til vegna det som han hever gjort godt for. Og ta det også som om han byr. Ta det hansara navn og ikke tutt som teler. Hva merker det? Så det vegna han. Hvis du blir sendt og du fast båt, du fast myndeløyka lukka som til et eller annet fra vi sier, borgarstjårene. Og han sendte det, og du kommer her, og så sier du, borgarstjåren sendte meg, jeg akkurat være ikke hånden, og han gav meg en underskrift her. Og så viser du til, så det hansara navn og myndeløyke, hansara personer. Så det han, sjálfur han, som gjør godt for det. Hatta må du skilja. Så tar Jesus sier i mine navn og at det skriva og i Bibelen som det sier at du kan trygge og elska. Det kjenner han ikke. Det kjenner kanskje bøkstaven, men det du ikke synes hva stender her. Det lyder verst. Det må jeg sige. Han har skrivet det her, givet det uten av Bibelen, og du vil ikke trygge det. Og du vil gjøre der teologier og teorier som bare forklarer det. Men så som fariseere. Det var det som fariseerne var sikker i. At gjøre Guds kraft, gjøre Guds ord av ångar virkene. Og sette sånne egne teorier, sånne egne lærer og stegen. Sånne egne Guds lærer. Sier og bøye og bå av mannen som menn hadde funnet på. Nei, jeg vil fylke Guds åre. Jeg vil ikke bruke for noen åren. Og så ikke til hva Calvin sa her, finnast det. Jeg så ikke døysene. Luther sa hatt det. Jeg har døysene i min bibel. Det som Luther fikk fra god, men et ur Guds åre. Og først så får jeg det. Luther ikke her. God er ikke bygd sånne kyrkje av Luther. Jesus tåsar så om at være verande i hånden, og hvis vi og i hånden så skulle vi bia. Ja, her det. Det vintræ og grønene sånn. Johannes 15:6, tid vil verande i mer, og årmøyne vil verande i tykkun. Så det ikke bare doa deg og minnes deg, jeg vet hva det stender. Hvordan det at heva hans år verande til at heva etet det og heva det her som program som du erst programmerar vår vid til hva du erst ikke bare hva du varst til hva du erst til at heva hans år verande ut her så skulle vi ombya hva til vilja så skulle vi ombya hva til vilja og det skal være gjørst tikkun. Hetta han grøysen sammen vi tog som Jesus sier i Matteus 6:33. Men søkje til fyrst kongadømme Guds og rattvus i hans herra, og alle disse ting skulle være løgt at tikkun. All these things shall be added unto you. Det søkje stunda, vet du, hoa og hjärsta det Guds rujtje. Og så alt hitt som du bruk for, det skal være lagt av træt. Du skal få Guds rujtje, og da du finner det her, så skal du få alt hitt som du bruk for i øysene. Du skal bare lukka nevna det, så først du det. Og kan jeg så nevne om Cadillac og få han i morgen, til slett kjær vi der.
Så er det kjøtlig hvis du søker det som glitrar i hansens egen. Så er det, nu skulle tingene balanserast. Og hette det som du sier, hette grunden for jeg ikke sitter under pinsaselle. Det er så jeg ferdig dev. Du tar alle ferdig dev. Er du ikke ferdig dev i øynene, så er du ferdig dev i nøren. Kvarger, atler. I fargen har vi ikke kjent nekran pins som nekran som helst skiler i. Ønsken. Og så lærer som vi at flest folk er besett av et eller annet. Ta rist i dosti under foten og slipper meg bort og kommer omgang jatter. Så sier bare som Arild Edvardsen, så kunne du blekka ta høyla og skrell. Hvis frelste folk kan ha demoner i seg, være besett, så kan vi bare kaste det hele på søppelet. Sier Arild Edvardsen. Hvis Jesu blau ikke do til møyren til han, og da vi er tempelhøyla i andan, så han bor i okken, og videre vaska Jesu blaue. Hvis et eller andre skulle bygge i okken øysene, så nytta det høyla løyte. Nekka annet til at øynekvør kan bli avlåpen og plavaur og så tryktur, men ikke besettur. Er et menneske besett av et eller annet, så er det ikke frelst. Så det faller fra, og så må det endurnutjast og rønsast og komme undrat Jesu blau og innatru Jesus. Ja, jeg tykker du kan for Jesus og for utrånen og komme innatru. Du kan være livande, blå deier og blå livande atter. At det pura grøyt i Guds åre. Fullstendig grøyt. Nok til å fylle det kriterium. Stande bare i Guds åre. Og så men Jakobs brev, han skriver til der 12-18 som spjattar, så til jødene, der skal du tekka inn i granne av saltet, vekk vi der. Nei, grunden er han at han av krossen, og i andan at han av krossen, bara bygger god et hus. Han har suspendera, han har lagt Israels hus og av hittelna, til kjemur i tusenarrykjen. Og lyftene som god har givet Israel som de ikke har finnet enn, til kommer det å få. Vi Jesus sine Davids av tronene i Jerusalem og i endrøst av templene som skal stande i tusenarrykjen. Og det er så Guds rydde å gjøre, som kjører stand til. Men vi søker Guds rydde, Guds himmelska, det andalige. Og her er jøder, som er jøder, altså, etter arve til, og vi høytningar, vi er 8. Det er ikke 2, det er ikke 2 veier. Jeg skammes ikke for gledebådskap Krist, han er kraft Guds til frelse for kvantan som tror, for jødan først, og østen for grikkan. Her er han ikke moner. Og han har brått ned mittlen gæren av skillna i mittlen jødar og høytningar. Her er han ikke moner. Hva frelsene vi vuker hever jøden omgang firmon. Men han elskar vegna fedrarnas skuld som Paulus skriver i Rom 9 og alt det. Er så ingen firmoner av omkjøring? Jo, det tar heva et avvist plass her. Men kommen inn i Krist, ingen moner. Du har lykka høgt elskar som en jøte. Og en omskåren, bedtaljande, sabbathaldande jøte. Ingen moner. Men lyftene som god av givet avkom i Abrahams og i samband med Israels land, til øyes og jøten. Men det gjerrest. Og det framtøyer litt. Jakob 4. Kven fra koma krutsk og bardi er tekra mittlun, koma til ikke heane enta fra tekra gjerdun som krutskast limtikara. Til gjernast og heva ikkje. Til drepa og tråa at heva og kunne ikke lutast. Til berjast og krutskast, til heva dit ikkje, til at dit ombyr ikkje. Så det er kjøtlig kristin. Berjast og krutskast og tråa at heva og så sier han til ombyr,
og få ikke. Jeg tror at tid ombya evratt. Jeg tid med opptæra det på gyrndetikkara. Det bau og tog at gyrndenar holde trådene, og tog bau, og så kom det slett ikke. Nå, det rikkar ikke. Nå, det tog et hjärsta som slett ikke ratt. Tikkara hårkadlar og hårinnor, vita at det ikke at vinskapur heimsins futjenskapur til gode. Du vinskapur vi heimen futjenskapur mot gode, du kanst ikke tjena tvoi med mostaren. Kanst ikke tjena gode og mammon. Her det hjärsta. Let god øya til hjärsta, søk hans rujtje, så skal han legge alt hitt tretter. Så kan det være at du blir myggvande, jeg vet ikke. Men flyter du så til hjärsta og til når ogner, så gale. Så lykker for at du misser alt. Men god, så skri alt fra der, i Jesu navn. Deir og så livande, og så, deir og livande gjør, og deir og livande attor, ber det til? Hvor ber det til? Vi leser her i som opp nå. Jakob 5, 9. Brøver, nekar av tikkum færre skøyvur fra sannløganen, og øyn omvender han, let han vite at han som omvender syndaran fra viltfæringen av hans rave, skal frelse øyna sal fra deia, og skal fjalla fjøld av syndun. Han skriver til brøver, nekar av tikkun, til å si tid og flertall, nekar av tikkun, av brøren. Han en bror, så han frelster, så han livande. Fer skøyver fra sannløganen, og det at han for å trykva falsklærer og fyrir ut i synd. Det fører alt ut til synd. Falsklærer fører alt ut til hår og stolter og alt sånt. Synd er liv og tog. Og øyn omvender han, det vil si at fer han innatur, for han at vi gengar til å komme innatur, omvender han. Let han vite at han som omvender syndaren, her han ikke en høylaver, her han en syndare, fra velfæringen av hans vei, skal frelsa, frelsa, og en sal fra deia. Det vil si at hei han ikke vent så hei han sal vir deg, og fer i helvete. Det var en ekki babsar til helvetes, som halda seg var frelst der. Og skal fjalla fjöld av syndun. Det at du tror en falsklærer som sier til at når en flester er vi flester, det kommer ikke bjerga der. Det kommer ferdig til høtten i øynlån nere i høyta hol helvete. Hun falsklærende klotte. Ja, men det er nekko baptister i fargjønsjur, nå trakk at du allar av tattnar. Det er ikke øynkvønn av tattnar mot til sannløygan. Det er ångar ter høyleier. Det er bare øynar ter høyleier til sannløygans ter. Det er ikke ikke. Jeg trakk ikke av ter. Skilt han du kan. Hva du skulle si, ja? Nå stedet ikke bare kjattur. Ja. Nei. Halleluja. Ja. Altså, jeg var ikke hva det øye. Det er akkurat det samme som Elias, Peter, Paulus, Stefanus, Filippus. Jeg har ikke minne. Jeg har da enda alt oppskriva hvordan det og hvordan det sammen.
Og Jesus sier, dorduna som tuggast mer, han har givet tikkun. Han har givet tøymon, sier han i høvdspresta bønne. Hva det han dorden? Det er Guds liv, Guds nærvera, Guds ande, Guds kraft. Hva vera vid varvøyd vi? Varvøyd. Jeg pleide alltid å si varvøyd. Jeg pleide å skrive det ved tvøym det. Gjør det meg ikke grått. Her varvøyd. At varvøyd ta. Og mer gjør det meg være om vitta. Vi vera varvøyd. Vi Guds ord og Guds kraft. For vi finner ikke det på nå. Det det Peter som skriver det. Vi varvøyd vi Guds ord og Guds kraft. Ja, hekk. Jo, 17 Peter. Fyrra Peter 8, hvis det er her. Peter byrjar en 17, fyrra epistel så inn vidt og i. Fyrra Peter 8, 4. Man må lese sammenhengen. Sjåvand man må ta. Men man pyrser ble være kettvisende med og dispensationalist, eller hva det kallas. For jeg vet det her. Og en får leser teksten som sammenhengen. Fra vers 3, valsigna å være god og feir vår Herre Jesu Krist, som samsværande vi sånne rujelig og miskun, hever gitt i okkun attur, et øyne løvligere vevn vi opprøysten Jesu Krist fra tom deio. Til arve og spytlelian og eudolkajan, som følner ikke bortur, var våttur og i himne tiltikkara. Som vera varvåtter, vi kraft gods, djøgnun trygg, fram med at frelso, til røyer at vera oppenbera og hinn i sørste tog. Varvåtter, vi kraft gods. Og til at han skriver i Galaterbrevnen at han fullvus og i tog, han som kallar det mentor, at varvåtter det og at fullføre det som han nu byrja og alt det, så sannelig han mentor. Og at han vil til, ja, til okra trygg. Og vi som i Kristi, her hender det. Du skal bare være i Kristi. Du i Kristi, så alt fullkommen. Men du måste ikke avnokta Krist. Ber det til, ja, det ber til. Avnokta ut han, så vil han også avnokta okkun. Avnokta okkun. Og det burde forklare det. Og det skal skilja så vil han nokta okkun rett til arven. Du misser bare arven, men du misser ikke anna, sier det. Fullt og i falslæro. Baptistene fullir og i falslæro. Men sier og fitter, og til ledja dent, og at til åre, og til det her, og vi til lære, til hava til lærere, og lærere, og lærere, og til lære, og lære, og lære, og lære. Tæn, og i seg sjálvun, alltid leie. Men lære det Guds kunnløyga. Ikke bare kunnløyga God, men lære det Guds kunnløyga og i øynåret. Det er ikke bare Guds kunnløyga, men Guds kunnløyga. Hva er Guds kunnløyga og i øynåret? Til at hava andan og lærerne. Til å være lært ut det som læreren lærde. Til å liva til og øye det som året taler om. Her endte jeg. Amen. Vi takker sammen om. Så vi kristen. Hvis du kristen, så du kristen. Det ikke vel sagt han, så.
Paulus sier vi korintarar, du vet, tar søtt, er parti Apollosar, er parti Petur, er parti Paulusar, er parti Kristus. Er Kristus ta sunderbuttur, spurte han. Nei, Kristus er ått, hans er likam, det som er hans er likam, det er ått. Så er du frelstur og i Jesus, så er du og i Jesus Kristi kyrkju. Sånn kyrkju. Ja. Og hva er det beste å gjøre? Du sørst at alt er så sunt og petta og alt lujist fra. Jeg hikker på det. Hva er det essensen i folkekyrkjen? Er det noe godt her? Er noe av godt her? Ja. Jeg hikker på det. Fær inn til rautena og tek kvar håndena spekli mittlen spøyranar her, du vet. Mittlen brottanar, stikk ikke. Du kan stinka de her. Tek så rausena, lutter rausena. Tek hana til døgn. Putt vi lutter. Du bygger ikke på han. Vær en lutter sjalvor. Hyggs på kalven og alt det, spøyrande til Babsakirken her, det, du vet. Ja, hygg på det, hygg på Spurgeon, hygg på det her, kalven. Er noe godt her? Jo, akkurat. Akkurat kan brukast her. Jo, her er akkurat. Her var noe her. Daubur tar sånn og endurfødt under vatten. Er han bibelskur? Ja, han er. Så ikke det. Takk til døgn og fær blubs under vatten, blubs under vatten, blub. Og kom så opp etter, hva signaver? Kom opp etter. Og vær så livande, jeg lukk tøymon. Vær livande, ta det som opp etter. Så hygger du på pinsene andans kraft og til daupe og anda og elde. Ja, det er bøybelst. Ja, det er. Jesus tog seg det. Jesus tog seg det. Det skulle være døpter vi halga andan, ikke menka det herfra. Ja. Og så sier det, ja, man tar snakk om eld. Det er ikke helvetes eldur, ja, men så hugsat Jans Døyberen, han sier skola hans er i hånd hans, han skal træstja der og brenne opp dumpene vi av sletjen. Hatt eldre enn her til helvetes eldur. Nei. Ja, det er til en helvetes eldur. Men hva fink der av kvittrun, ta alt og halvt andre kom ut der? Det fink og eld. Det ser ut som eldur. Det vil si at Guds ande er øysene eldur. Hva merker det? Han brenner opp til gamla to og til gamla liv. Han brenner opp alt som er av tær, så bare tær er etter som er av gode, så vil to av et tempel halvgandans. Det er det som bor ut hui. Gjerningar apostlene 8:5. Til Johannes sannlig døpte ved vattnet, men til skulle være døpter vi halga andan og ikke menga det herfra. Ja. Men de skulle få kraft etter at halga anden er kommende på Attikum, og de skulle være med vittner bæg i Jerusalem og i allar Judeo og i Samario og et ytsta parst i gjerrarinnar. Kapitel 2, og ta i kvitsund der var fullvis kommen, var ta i ødel vi øynun samljøme og i øynun plosse. Og brottliga kom til et ljau fra himne, som er en susande mektigun vinde, og ta fyllte alt huset her det sauto. Det kommer anden, som en vinter fyrst. Og ta byrstus tøymon klovnar tungur, lukka som av elde. Ja, men så er, du vet, da anden kom over Jesus, da han ble døpt, så han, du vet, han så ut som en dykva. Han er ikke en dykva, han er ikke eldur, han er ikke vinter. Alt dette lyser hans virke. Så hvis vi sier videre døpt vi holder andan og elde, så er det her vi da finner å smakke det her.
Og vi sier eldur tog at det brenner. Det brenner som en eldur. Ta du hever Guds kraft ut der, og hendene brenner, ja, så det som eldur. Ta han kommer og høtte, og du føler at det brenner her på, eller framan av pannen, eller alla meg rundt om høtte, så det som eldur. Du opplever faktisk eld her. Da jeg ble ender noe javur, og julemann 2003 til et husmøte her i Ronavik, ta jeg var liver, at jeg har et husmøte. Jeg var kommet atter, jeg ble en livande atter, men så kom kraft, så kom en avfylling av kraft, det følte som vatten. 2 måneder skjøttene tok om eldren av himmelen, som en eldkula, og det brente, ordentlig, hendene brente, men fyrir tok om det som vatten. Da ble vi enda nødt av, da kom inn etter. Ja. Disse tingene her og vereligar godter, at det verelig plass du kommer til i andan, og så gonger det om, og da det kom forbi et avvist, da det kom forbi seg godtene her, gynnsje jeg seg dittnar. Så sier du dittnar, altså det fløyre dyr? Nei, det dittnar inn i Jesus, til at du blir frelstur. Men han løyer det. Ja, men til trudjar dyr inn til aller høyligste. Det forheng til dittnar inn i forgæren, dittnar inn i til høylige, og innom forheng inn til aller høyligste. Her trudjar dyr. Og tar ut og vever den sannløysen og løyve. Kall av jødene tar. Så tar Jesus sier, jeg vever den sannløysen og løyve, og ingen kommer til feiren utan vi mer. Så mest det her, du kommer ikke til det aller høyligste, du kommer ikke inn her framfyrer nøyestøvlen, her som Guds dørd kviler i middelen kerubanar boar. Du kommer ikke inn her utan til vi mer. Jeg dittnar. Du gonger til det første dittnar, dittnar og 3 dittnar. Du frelst, så du frelst, så du finner ikke Guds ande, han bor ut der, men det kan fløyme iver. Det kan fløyme iver. Så det møyr. Så først og fra at hava en kjeld ut der, til at hava eier som renner ut der. Ta to fotler som renner ut der. Ja. Visse du som frelstor, du kjenner Jesus, og du får ta bia dagliga, bodja du knøve til en sång, eller anker stedene, du bier. Herre, fyll med møyr. Jeg er langest etter en gybre, røygare løyve ut her. Og du leser dagliga, du bier dagliga, og du bier ta bønna dagliga. Så kommer det til et punkt her som du klar til, egentlig det han som drev det og fyrrøyde det. Og så det at det kommer til en dag her som han sier, du kjenner det. Onkra føringar, så blir han det gjør onkra ting opp, og får onkra ting på plass, og til han blir verilig nummer 8 til hjertet, og han sier, færre tåsar han ta brauren her, han skal veløye det. Jeg skal sende en Ananias til den. Han sier at hender skulle være reier og prykket der, så legger han hender av det, og så kommer Guds kraft i det. Ja. Okkur tøylukt. Etla færre tå seg ventan her. Og så vær øyna for åndsje hente, ja, men færre atter. Og en færre træt. Og så gjør det. Det som god løyde. Fylg honom. Fylg Jesus. Amen. Så min råd til øyne kvann til vær øyne kristen valsignaver. Et åpenberingarna ur Guds åre.
gakk ikke under jeg sier her trångskygdo, baptistanar, trångskygdo, heimamisjonsfalskene, trångskygdo, pinsanar, trångskygdo, snæverskygdo. Lat egin opp, lat bøyblina vera tunna briller. Og trygg og vita til at du øyer alt som god og givet der som stender her og i. Lat ongan gjelda det. Ta telt, ta tjald som du kan bygge i andan, til det som Guds år lyser. Nya testamentet. Til det som Jesus gav søgn og lærer høynen til å komme nyer, til å komme til tøyn. Det stender i hans året. Det øyer du alt. Det øyer du hvis du trus at du øyer det. Og så lever du i tøy. Det som Jesus gav sin lærersvågen til å komme ned til okkara. Fullkomlig. Ja. Til å komme ned til okkara. Og det øya vidt. Det øya det enda i hans testamentet. Som Nødja testamentet. Det 8. Det ikke pettas 112 eller 14 eller 21 eller noe mer. Nei, det 8. Når byrja i kyrkjan, og var i ætlumføren byrja av Kvøydsundet. Ta byrja i ætlumføren. Ta Jesus sier til fullgjørst. Ta var det fullgjørst. Ta var det innsikla. Ta var sigren og vunnen. Sjalt om han før nyer og bare til djevelen kom sikrande opp, han heilan kom sikra. Han betalte for okkon, kjøpte okkon. Sigren vann han av krossen. Og så skulle det bare boja etter 48 færsins, men for å komme, det kom så. Det kom av kvite sånne deg som heter Pentekost. Øysten i hebraisk heter Pentekost, eller kanskje det grikst. Det er ikke et eller annet halvtrus. Penta er 25. Pentekost er et eller annet vi halvtrus. Og kvite sånne deg var vær så halvtrus det er 18 år. Jesu opprøst. Jesus var, han gikk og gjør 40 dager, så bor jeg da i 20 dager. Det vil si fra opprøstene til kvitt som det var 30 dager. Fylg Jesus ut av Golgata, og fylg hon så opp av loftstovna. Fær opp av loftstovna, kjattergaven. Knela av sånnsjene her, og 34 mannar, og bi. Inntil eldre kjønner i det. Og så kom så og snakka vi med. Da var det 1000 for til mer ting. Og jeg stande bare luste. Ja, døyligt. At har vi gjort nu på livet. Og ta i to, teker du kappan av Jesus og sier, jeg slipper der ikke for du signer meg. Og du gjør det ikke. Du slipper den ikke for han signer det. Så signer han det. Det kan du lykke ståle på. Så signer han det. Og ta i det hent, så du ikke tenker feil at det er sast der. Du vil omgang ut den samme. Ikke utan du er nok der og først fra. Det kan hente. Ja. Vuntrei i tid og grøynanar. Verande i mer. Remain in me. If ye remain in me, sier han. If. Ja, så det øvet av oss møvlet. Og hvert hent hvis man ikke ja, så dår grøynen og vi savner sammen og brentar. Så ikke sørst at her så du starblind og støynbytter. Kukkbytter. Svarta, hjertasvarstor og her man lorst mitt løyre. Det det som baptisten ræva. Det har etjøna sataniska falslærer som heter Åsas. Tar Åsa av liggen, alle som der Men tar frelster, tog der hava tro, men tar hava òsne tro og liggen. Det alt det her
Så kommer djevelen og såar ildgress i middelen kvøyde. Det hender. Det det som jeg sier det kun. Det tog jeg sier, jeg vil ikke fære i hatt og hatt og hatt. Jeg vil ikke eta lorten til det kun. Jeg tar ikke rausene her og rausene. Samle meg 5 rauser, kvart her og her. Jeg sa Luther nekka, så ville jeg sutja det som han sa, og teka det, og eta det, og liva det. Tu så kom det på med alt fullkommen her oppe, i vrøver ikke. Du bare sutja til at hette døgnet er rett å gjøre. Det å sutja alt er rett, teka det røyna fra, og solda fra, ta røyna, ja? Ha? Solda fra. Eta det gau og leta det hit færa, du veist det. Jesus tåser om at det er løsning. Nøyt og godt, det er lett at det gamla fær og drekka det nødja. Ikke til at Jesus har givet nekka nøyt, og det skal endre oppfinnast, det er iverhøvist til. Det er å komme inn til det som vi øya. Det er alt i skriftene. Og det i skriftene, så øya vi det enn. Ja, men vi hikker du at kyrkjen i år 800, så var ikke, det var bare, hver vær kyrkjan tatt, du så katolsk, du så munkeordan her, og ditt og datt, det kan ikke gjøre vi, jeg var ikke her ta, jeg er her nå. Ja, men sier Bibelen til at i sørste tog skulle det være frafall og svikarprofeter, så hvordan kunne vi vite nekka som helst, vi må bare kunne sette oss ned og lurt etter okkara darbylæreren, og vi krossar om bøynen og stryk under i Bibelen, og bare bøy at Jesus bare. Jeg kommer ikke vidt her. Jeg har tettrygg at sjalt om myrskri og vittløyngen og alt skulle være størst og sørste tog, så stender øysen om at andi hans skulle uthedlast og sørste tog. Ja, men det var av pøytesånne, nå tar byrja i det. Helt og god til denne kraftige byrjan som bare ebber ut? Nei, han denne byrjan og så vekser det. Så vekser det. Så jeg tror vi tog er sørsta tog, enda tog vil en vandasom tog, fullt av svikarprofeten, svikar Kristusson og alt det som skjer under en tog og vente falskt. Jeg kjent det så. Vet du hva det er? Sier det hatt det falskt. Og vil føre for å si kvui, og takk avstå fra tog. Og sier vi tog i Bibel, og halt tog fast ved det rette. Ber det til? Ja, det ber til. Hvis ingen annan kan gjøre det, så skal jeg være den første. Det er det som jeg sier der, røyste nu opp, stilla de av herranar av Viktor. Hvis du endelig har måst. Hvor i søren skal du ta? Hvor skal du stande av herren av Viktor? Viktor Færen. God du givet deg sitt år og sin anta. Ha? Jeg vet at stendur i Hebreabrevnen 13, at vi skulle fylgja trunni etter tja tøvn som har veløyt okkon, og så sier han Jesus Kristus, en samme jar, det at levja tøyer alt det. Ja, det at det var 4 mynder, lukka som Paulus, vi er etterfylgjare av mer, lukka som er etterfylgjare av Kristus, som han sier i 4 grunn til 11. Det er alt godt og ratt, men det er akkurat det som jeg har. Jeg har gøy meg i min hjärsta avvisar. Hæsen. Og så det at man østene fyllt som mannen og en av tog. Nei, så sa man bare det, han var slett ikke det som du helt. Og så, ok, så skriver til at han får øyre og gløyme til. Men det er 4 mynder, det er 4 at suttja trunna i verski og sånn akka. Jeg har bare haft 4 mynder i fargen, det er rødt færen ut det. Men 4 mynder allar deir. Men så er det øysene at man ser avvist ting og i øysene mannen som er og gjør mannjøyden. Jeg synes ikke avvist ting og i Rukman. Og da har man øyla vel hans
standhaftighet og bara hvordan brasen han Brasen er bara bombastisk og hvis han vet nekka så det bara, han fotlar kraft fram, buldrand fram. Bakkar ikke for nøkron. Det så Luther aktut. Og varst du at du hever at du 120% sikker ut, så skal det bara være til, og ikke bakka for nøkron. Men for mot vi kommand så det til at komma på ur ötlensten kassen og bara genga vojar. Jeg fer slett inn i nekra boks. Onga boks. Genga vojar vi andan. Vinderen blæser her hon lister. Du har hus i han, men varst ikke hver han kommer, hver han fer. Såles hvert han som føtter andan. Det at anden, du varst. Du varst ikke hver han fer. Du varst helst ikke hver han fer. Jeg vet ikke. Altså, jeg fyllt ikke honom. Lukka som ut i øyemørsene, du varst. Skurstolpen og eldstolpen. Stekka en lunge, så var det her, det slå teltene ned og boja her, flere måneder. Så hikk nu fer han. Nei, kvann vi fer han for handave. Jeg så fer i handave. God og løgt med sånn. Jeg minnes det i 2003-2004, jeg fastet jo ofte i Beata, at han visste godt med at jeg var en mæver under gjør, jeg har også vært deg i 6 år, men så kom jeg opp, og jeg kom opp, og jeg sa 5 trin, og så Jackie, og øyla staurer. Så hadde som en teknifigur, du varst, kom opp, så Jackie. Og først når Jackie, du varst helten under gjør, helten opp giver, men så kom jeg hakri opp, og så visste jeg hver skulle geng, og Jack stinner vi først om feton. Det det som jeg vil. Og til kraftene, altså, jeg levde av at eta bøyblene til dal. Det var ikke gav mæter. Jeg kunne aldri bli sterskere av tog. Men til at det ble ordentlig sterskere, til å være til at du får eta god sanna røyna kvøyte som King James bøyblene. Ta fikk en ære styrke i meg. Og et annet dirve. År 2028, hinner vant og flutja ta i åndju med over elter, men hinner rattvus og djarver som en leiva. Hinner vant og flutja ta i åndju med over elter, ta i bengner, men hinner rattvus og djarver som en leiva. Det kan man oppleva, det har vi oppleva. Jeg finner ikke slukk dirve, og slukka kraft, som ikke er av meg selv, men kom fra andan, og tar jeg i bruk for det. Knapplega så var man hemskifter, som vi sier. En annan mæver bare. Tog at anden var sterkere i øynene. Så mot allit 100% av Guds år og Guds anda. Banna over han som litt hever kjøtt til armsøyn. Men signa over han som hva så allit herren Det vil jeg hava. Men allit herren og hans herre år. Jeg trykker vi hans herre år. Gjeldet det ikke vi mannaboven som som kallar seg Bible believers, men som egentlig fariseere til å gjelda Guds år. Vi som egen lærer. Og der standa av en fjalli, av en pyramid, sånn fjalli av mannen, vit. Og trus du som vit, så slett ikke frelster en gang. Det sier jeg slett ikke. Jeg vil kjenne seg mennene som frelster, og jeg vet at det det. Du jeg høyre kostar tås om Jesu blau og krossen, og nøyene og imot til gjerningarna, og til å nøy vi trygg, og tar tryggva, og tar vite hva det ja, så virker Jesu blau i dem, så det rønser eller vasker, men tar blinder. Og tar blindhøyd vil ikke hava lot i. Jeg vil nemlig være suttjant. God, du kjørst med suttjant. Takk og lov. Amen.